Hei, jeg heter Halvor Nordhaug og er biskop i Bjørgvin bispedømme. Og jeg vil gjerne at du kommer til ungdomstinget som skal være i Bergen i mars. Så kan du spørre hvorfor i verden skal du dra på ungdomstinget? Jo, dette er et sted å komme sammen og diskutere for folk som er opptatt av verden de lever i, og den kirka som de tilhører, og har noen tanker om hvordan kirka skal se ut i dag, og ikke minst i framtiden. Og hvordan skal kirka snakke på ungdom, slik at ungdom skjønner at dette med Gud og kristendom, det er viktig og fint, og ikke noe som er kjedelig og treigt. Det er veldig mange som tror at ungdomstinget er veldig sånn tørt og kjedelig. Men det er jo ikke det. Det er jo ikke tørt og kjedelig. Det er masse artige saker. Og kjekke folk og moro og sånt. Så vi ler og koser oss og smiler hele tiden. Og jeg kommer også selv til å være der og håper å treffe deg også på ungdomstinget. Velkommen. Men se oss på ungdomstinget!